Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Som alltid så innehåller den här podcasten reklam och produktplacering för annonsörer och det kan också förekomma giveaways. Jag vill starta med att säga tusen tack till mina annonsörer som är High Voltage, Gym 2000, Gymspot och Hälsokostbolaget. Sätter också väldigt stor pris på mina patrons som är med och stöttar podcasten. Tusen tack till er alla. Maj-Lisa, Sveinung, Ola, Espen, Siri, Geir, Annel, Stian, Jeanette, Annie och Raymond. Om du har lust att vara med och stötta mig i podcasten så går du till patreon.com/Andreas_Adolfsson. Du som signar upp får en dritkul Gymbro t-skjorte i tillägg till att du också har möjlighet att lyssna till podcasten utan att man säger det till andra reklamer. Adressen till Patreon finner du i beskrivelsen av podcasten. Du kan också vara med och ge väldigt god stötte till podcasten genom att trycka like på videon, trycka abonnera på kanalen. Det har också varit till stor hjälp om du vill ge en rangering av podcasten på enten Spotify eller iTunes. Tusen tack för det. Då är vi live från invägningen på Sandefjord Open och jag sitter här samman med Håkon Sundby. Välkommen. Tack så Andreas. Som vi snackade om i stad, du har ju konkurrerat för. Det var 3 år sedan sist gång. 3,5 år sedan, ja. NM 2018. Och Gardermoen Open. Hur gammal var du då? Då var jag 21. 21. Då var jag junior. Och nu är du 3 år äldre och visare och lagt på dig en god del muskelmassa, ser det ut som? Yes, jag har jobbat väldigt hårt för det. Hur mycket har du lagt på dig? 8 kilo. 8 kilo, och som du också sa, och som jag ser på bilder, ikke sant? Du är också i mycket bättre form nu. Mycket bättre form, ja. Det ska jag visst. Är det, för du tränar på 24 eller? Jag tränar på 24 fitness, ja. Är det Tommy som hjälper dig eller? Det är Tommy som har hjälpt mig med diet och de sista veckorna nu, så gått jättebra. Vi har ett väldigt gott samarbete. Träning och sånt, då lägger du upp det själv eller? Jag har lagt upp helt själv, ja. Så det har jag alltid gjort. Jag känner inte dig mer än vad jag på måte har sett på Instagram och såna ting, och jag har liksom fått intryck av att du är lite sån, alltså säga en old school bodybuilder, ikke sant? Du är tränar lite som gamla gutta Arnold och det gjorde, och yes. Är det lite ett förebild för dig eller? Det är det. De old school gutta, det är verkligen ett stort förebild för mig. Det har alltid varit det liksom. Det har alltid varit det. Jag syns fysiken dems är helt fantastisk. Det är som ett konstverk, och alla de kända kroppsbyggarna, de har ju alla olika personligheter och olika fysiker också, ikke sant? Så det skiljer sig mer ut än de som är idag då. För jag syns de idag har liksom, jag syns de ser alla lite lika ut då. Och att de är för svära, för det jag syns på något när det blir för mycket störelse så mister på något estetiska i fysiken. Då är det liksom inte så, för jag är väldigt upptatt av en vacker fysik, skapa en vacker naturlig. Det ska ju vara ett konstverk, inte ett monster, rätt och sett. Då tänker jag är, för nu ska du stilla i classic bodybuilding, ikke sant? Nu ser jag classic bodybuilding. Men classic fysik, det är det det som är på måte. Det är framtiden. Jag har egentligen ett stort mål om att kunna bli classic fysik pro IFBB. Ja, du har satt dig stora mål. Ja, jag har det. Kul. Det har jag. Men jag tar en tid om gången. Jag tänker jag stiller här i Norge och ser liksom hur det går, och efter vart då bara fortsätta med det jag gör, bygga. Och jag är fortsatt ung, jag är bara 24 år och har massor mycket mer att gå på. Ja, så detta är egentligen bara därför det nu jag verkligen startar då. Ikke sant? Virker det. Men hur gammal var du när på måte fascinationen för kroppsbygging kom? 18 år. 18, ja. Ja, startade när jag var 18. Och var kom den ifrån? Nej, jag hade ju då tränat i 3 år då. Startade jag 14, ja, nästan 15. Då var det sån hybrid styrke och uthållighet då. Jag var egentligen ganska rask. Jag löp ju sån 3 km på 11 minuter. Åh, fy fan. Så jag var ganska uthållig. Men jag var sån där, det var egentligen skedigt syns jag. Så jag ville, för jag har ju alltid varit upptatt av fysik också, för jag har alltid varit villig att vara stark, uthållen och ha en väldigt fin fysik. Och då såg jag på bodybuilding, ikke sant? Det liksom var så kult, ikke sant? Och kanske, jag vet inte. Så var det jo da hösten 2015 så var jag på folkhögskola och var på sån träningslinje där då. Och så bestämde jag mig liksom, nu har jag lyst att ha ett mål. Verkligen så ha ett mål, något jag kan verkligen få till. Så julen 2015 bestämde jag för Jeg starter med kroppsbygging. Jeg skal virkelig bli god i dette her. Og det var liksom, det er litt kult at det var kroppsbygging. Det var ikke starta litt forsiktig med menns fysikk eller noe sånt. Utan nei, det var ikke noe mer fysikk. Det eksisterer ikke for meg, for å si det sånn. Ok, bare bygging. Bare rein bygging. Ordentlig, old school, vakker, profesjonert fysikk. Virkelig. Men da når du startet, hadde du noen koll på hva du gjorde, eller fikk du hjelp av noen, eller hvordan? Jeg gikk jo på idrettslinja på videregående, så jeg lærte mye der. På folkeskolen lærte jeg veldig mye om ernæring og spising og trening og sånt, og øvelser. Så jeg hadde jo fått litt inntrykk av hvordan man skulle trene riktig da, med hypertrofitrening og så. Nei, det er egentlig der det kom fra. Og da når du startet, kom resultatene raskt, eller tok det lang tid før det skjedde noe, eller hvordan var det? Det har gått egentlig gradesvis. Det har liksom gått litt sånn litt og litt og litt. Men jeg føler det siste da 4 året kanskje har vært mest faktisk. Hvor mye veide du da når du drev med løping? Hvor mye veide jeg da? Jeg veides sånn under 90 kilo. Men da var jo jeg ganske spinkel og litt dvask på en måte. Eller, Og nå er du 90 kilo også, cirka? Ja. Bare litt annen sammensetning? Litt annen sammensetning, ja. Jeg veier jo egentlig 10 kilo mer. Jeg har jo gått ned 11 da. Jeg veier egentlig 101 kilo i off-season. Ikke sant. Og da hadde jeg også veldig greit... Jeg er ikke syk, liksom. Jeg har jo litt synlige magemuskler. Og... Jeg har også sett du holder deg i bra form, du, altså. Jeg har vært viktig med, i hvert fall siste 2 årene, har vært opptatt av å ha en grei off-season, da. Ha sånn 12% fett på kroppen. Formen din, som sagt, er jo mye bedre nå i år enn den var sist gang. Hva har du gjort annerledes, denne dieten? Nei, høyere kalorier. Mer mat, rett og slett? Mer mat, rett og slett. Hele veien, eller bare i starten? Hele veien? Ja, for jeg spiser jo egentlig 5000 kalorier på off-season. Jeg skjønner ikke dere som klarer det. Det er sjukt. Nei, det var deilig, det. Jeg savner det. Du blir ikke matlei. Ja, nå savner du det. Ja, nå savner jeg det. Jeg var litt lei. Jeg gleder meg litt til å gå på diet, men jeg kjenner nå hvor mye jeg 150 gram havregryn med... 2-minute way, det er helt fantastisk, ikke sant? Du har ikke 150 gram på morgenen nå? Jo, 150 på morgenen og kvelden. Du har hatt det på dieten? Nei. På off-season-dieten, ja. Men på dieten har jeg hatt 100 gram nå. Jeg har ikke gått lavere enn 100 gram havregryn nå. Hvor lavt har du vært på kaloriene totalt på det laveste nå på dieten? Jeg har prøvd carb circle, faktisk. Så den laveste dagen var det 2700. Det er ikke gærent. Nei, og så var det høydagene, det var 3100. Men så begynte vi liksom bare å øke litt igjen. Altså, de siste 2 ukene har jeg vært på 3300 kalorier. Kult. Er du spent nå, da? Veldig. Jeg gleder meg. Er du sånn skikkelig nervøs, eller bare gleder deg? Nei, jeg er veldig rolig. Jeg er veldig rolig på dette her. Jeg kjenner liksom at jeg har gjort dette her. Det er en fordel, for jeg er ikke debutant. Ikke sant. Du vet hva du går til. Jeg vet hva jeg skal gjøre, og jeg vet hva som skjer. Jeg kjenner ikke noe stress helt, jeg føler meg helt avslappet nå. Jeg bare ønsker å stå på scenen og vise det beste av meg selv. Bare kose meg. Så gøy. Er det mange i klassen din, eller vet du det? Jeg tror det er en del nå. Ja, for sånn som det har sett ut i hvert fall, at det er mange i både, eller mange flere enn det pleier å være i både classic bodybuilding, bodybuilding. Ja. At det faktisk begynner å... Det kommer litt tilbake igjen, ja. Begynner å komme litt tilbake. Det er jo kjempebra, for det var jo et par år nå, liksom, da var det bare 2 bodybuilder og nesten ikke noen classic, så det synes jeg er veldig godt tegn at det kommer bodybuilder igjen, da. Det er det. Og just at dere, hva skal jeg si, dere unge, at dere faktisk går opp på scenen, ikke sant, og stiller. Ja, ikke sant. Så dere er jo på en måte, dere er jo fremtiden, rett og slett. Ikke sant. Så jeg regner med at friprogrammet ditt blir litt sånn klassisk influens, eller? Ja, det er mye klassisk posering. De obligatoriske og noen klassisk. Kult. Gleder meg til å se. Jeg skal vise det beste. Masse lykke til, Håkan. Tusen takk, Andreas. Vi tar en liten pause her, så skal jeg ta og finne neste intervjuoffer. Vi er snart tilbake. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Det är det namnet. Ja, jag var väldigt stor. Och kanske jag levde på nästa sommar. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när det var det vilken proffskoppling som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog det själv. Ja, och det jag gör ju att det är mycket med bingo och få ting till att se 100% ut. När du må pressa ut massa vann och sånt som en del av det du önskar att ha ett avtryck och sånt. Så i tillägg så får jag massa tid jag inte får till att karma upp. Da. Det får du mycket travlare. Så det, det var vanskelig del. Eller vanskelig det gikk noe greit i hørsmål. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg på en måte bruker når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet og oppsett. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Det är det namnet. Ja, jag var väldigt stor. Och kanske jag levde på nästa sommar. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när det var det vilken proffskoppling som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog det själv. Ja, och det jag gör ju att det är mycket med bingo och få ting till. Forma som bröd sig. Hallå. Då fann jag en kar här. Ska vi se. Hoppas på oss här. I mikrofon. Ja. Ja. Där då har jag med mig Petter Vindenäs här. Som nettopp har vägt in. Ja, tusen tack för att jag får vara med. Ja, jag skulle bara mangla. Du såg ut att vara i din vanliga jävligt goda form. Ja, jag vägde in på 96,7. Vad var du sist på NM? 90 faktiskt nästan 98 sist. Okej, så du är lättare nå? 1 kilo lättare faktiskt, ja. Føler du selv att du är i bättre form, eller? Jag føler det är mycket det samme som sist. Jag syns det är lite vanskelig att se när jag karbar upp. Ja. Hva form jeg er i, men det er ikke så mye fatt igjen i hvert fall. Nei, du ser jævlig bra ut, altså. Jo, tusen takk. Men jag menar, när man ser dig på Instagram så syns ju alltid du ser jävligt bra ut, för du håller ju en sinnssykt god form året runt. Ja, jag prövar att leva lite fitnesslivet och visa att det går an att ha en fin form hela året då. Utan egentligen att vara i källaren hela året. Mm. Så det är möjligt, men du måste planlägga gott. Ja, ikke sant. Men hur många kilo över konkurrensvekten ligger du normalt av season? Vanligvis 10 kilo over. Ja. Ja, og så kan jeg dra det litt mer at det blir sånn som nå i jul spiste jeg meg litt opp, så det har blitt en 12 kilo ned da, totalt. Hvor lang tid før begynner du selve konkurransedieten? 16-18 uker før. Og du begynner så lenge før? Ja. Du bruker god tid? Jeg begynte 25. desember allerede, ja. Mm. Men betyder det att du kan ligga relativt högt på kalorierna hela vägen in då, eller? Ja, då liksom första 5-6 veckorna så är det bara att få in den ene kardioökten hver dag och så kutta ut på en måte den cheat meal på det pleier å ha hver lördag. Så det är liksom första justering. Och så droppar det ner det var. Roligt efter det. Vurderer liksom gang for gang om jeg skal øke kardio eller kutte litt mat. Mm. Men du styrer alt selv, og ingen som gjør det for deg? Ja, jeg styrer alt selv, men sånn som sist gang så fikk jeg jo hjelp av Amir de siste 6 ukene. Ja, stemmer det. Og denne uken har jeg hatt Jørgen Corneliusen da, som jeg har sparet med. Ja. Jeg har lagd alle planer og gjort alt selv egentlig, men jeg trenger en partner å spare med. Siden jeg trener i Bergen på nå mitt eget gym, så blir du litt sånn usikker på deg selv, og du trenger noen å konfrontere med. Så jeg tenkte at denne gangen så vil jeg ha Jørgen, for meg og han går godt i lag, og han er en fantastisk bygger og fantastisk person. Så jeg tenkte at meg og han, vi kommer til å spare godt i lag. Ja. Og det har vi gjort. Har han sett sånn typ på formen din også, da kommet med tilbakemeldinger, eller? Ja, han har egentlig bare sett for formen min de siste 2 ukene. Før det så har jeg bare sett over planene mine. Ja. Sånn, egentlig de siste 8 ukene. Før det så har jeg styrt alt selv. Ja, ja. Så vi har på en måte sparet noen, og ting har blitt sånn, når jeg begynner å bli usikker. Ja, ikke sant? Men det blir man jo også på slutten, ikke sant? Jo bedre form du blir i, jo mer skrullete i hodet blir du. Ja, du blir helt... altså, uansett om du har verdens beste plan, så trenger du noen som bare sier at du kan gjøre det på den måten, eller du kan gjøre det på den måten, men planen din er god. Ja. Så, ja. Ja, just med... Det som är så bra med Jørgen också, han är ju också ärlig, ikke sant? Där får du ett klart och rakt svar vad som faktiskt är. Det är liksom ingen som dunkar dig i ryggen och säger att du är kämpeflink oavsett liksom. Nej, han hade inte giddet att hjälpa dig hvis inte du låg in insatsen. Nej, nettopp. Nej. Så kul. Och det anbefaler jag ju absolut alla som tänker och prövar att coacha sig själv eller att göra det själv, att själv om du coachar dig själv, alltså du må ha en teammate, en sparringspartner som du kan bare liksom få bekräftelse att det du gör är... Yes. Ja. Och framförallt då sista ukorna då när du... Sista ukorna när du... Men det är lite artigt det där, för man kan ju på något sätt säga att det där, när du börjar bli usikker på dig själv, inte sant? Ja. För du vet ju innerst inne att du är i god form. Ja. Men allikevel då så begynner man att bli här, fy fan, jag är inte bra, ikke sant? Men det är ju på en måte också ett väldigt gott tegn på att du faktiskt är i rute, ikke sant? Att du begynner att tänka sånn. Ja, och det är ju det som är med ofta på slutten där så blir ju man väldigt lurt av sig själv. Ja. Så då är det viktigt alltså uansett hur god planen är så är det att ha troen på planen. Yes. Kan liksom gjør at du sover på natten, da får virkelig roten ned. Det er viktig. Og at du holder deg til planen. Ja, at ikke du finner på galskap. Ja. Nei, nettopp. Nå, denne gangen i forhold til sist gang, har du gjort noe annerledes, eller har du kjørt det samme? Ja, sist gang var jo det lockdown, stengte gymmer. Ja, det stemmer det. All kardio ute i kaldt vær, i regn og sludd og... Ja, du bor jo i Bergen. Ja, måtte trene i en sånn nedlagt strongman-gym da. Masse kjøring for å komme dit, og ja. Så denne gangen har det liksom, har jeg min egen gym i kjelleren, så det er som, ta på seg slippersene, gå ned, varme opp. Det hørtes deilig ut. Ja, det er helt fantastisk. Og så har jeg tredemølle der, og så er det veldig fine turstier i nærområdet, så liksom bare åpne døren og se, ja, i dag er det kardio ute. Og hvis det er skit, som det ofte er i Bergen, så er det kardio på tredemølle med prosjektor og film eller YouTube. Sist jeg hadde med deg på podcasten, da drev du vel fortsatt og bygde gymmet? Ja, mener jeg, da holdt jeg på å bygge hus og ja, gym. Stemmer det. Så jeg har kommet et stykke videre på det. Hvor deilig er det å være ferdig med alt det? Ja, det er en drøm. Det er helt... Men hvordan er gymmet? Er det åpent for... Kan man være medlem, eller? Nei, det er på en måte en etasje i mitt eget hus. Så, men du kan komme til meg og få hjelp med coaching og med PT-timer og rehabiliteringstrening. Kult. Ja. Ja, for du driver med det som business litt? Ja, jeg jobber 8-4 vanlig jobb, og så driver jeg med dette i helger og kvelder. Kult. Så det er veldig, veldig ok. Da gymmet ditt, har du absolutt alt du trenger, eller? Ja, det er 120 kvadrat, men når ikke det er noe kø eller noen folk som venter, så er det... Ble det plass til det aller meste. Ja. Men trener du alene, eller trener du sammen med noen? Ja, jeg har jo kjæresten min som trener mye. Så det er jo hun, og så har hun 2 fantastiske barn, som er 14 og 17. Og de trener jo, og de har jo ofte med seg skolekamerater. Og ja. Du skulle ikke tro 14-åringer var interessert i bodybuilding, men de er giret som bare pokker når de ser en muskler. Ja, det er jo kø utenfor der. Alle vil se deg, vet du. Ja, de vil ikke se meg, men de vil trene. Det har blitt veldig populært på ungdomsskolen å trene, og de følger jo med i sosiale medier, så ja da, så det... Kult. Det er kjekt, og det er veldig gøy å ha med disse 14-15-åringene som er så giret da. Ja, det tror jeg på. Ja. Ja, for det blir motiverende på en måte å se at liksom de unge kan bli så gira på det. Ja, det er helt utrolig. Men da, du på en måte, du trener allikevel alene da, men du er ikke en person da som på en måte må ha folk med hva skal jeg si, som også konkurrerer rundt deg for å få skikkelig gode økter, for å kunne presse deg. Du klarer å kjøre deg. Ja, vi har jo tenkt på å lage et team da. Så vi har hatt felles treninger med en gjeng som har lyst til å stille hver torsdag. Så vi har på en måte fått en sånn ukentlig input med på en måte old school bodybuilding-trening da. Ja, stilig. Så det er jo... Jeg får litt av det også, heldigvis. Det er jo det jeg savner aller mest fra å gå på disse kommersielle treningssentrene, at du treffer likesinnede. Ja, jeg ser det. Det å stille nå, har det vært planen lenge, eller kom det brått på? Ja, det kom litt brått på. Sånn som alltid. Men ja, denne gangen passet det litt bedre i livet da. Så... liksom, ja, det har vært greiere denne gangen. Men de siste ukene, er du sånn helt i kjelleren, eller går det greit litt på en måte? Jeg er vel i kjelleren, ja. Ja, det er det. I den formen så må du være det, altså. Det er ikke noe skubbe under en stol at du er ikke like effektiv, hverken på jobb eller jeg har dårlig samvittighet etter en PT-time og tenkt, søren, nå var jeg ikke det. Jeg kunne gitt mer her. Så, ja. Nei, altså, men jeg prøver å være flink og tenke at ok, jeg må spare overskuddet til ungene, og jeg måtte spare de til jobb. Prøve å være med så oppegående på jobb og med ungene da, og så For å helle banne og steike litt for meg selv på kardioen og hvor jævlig ting er. Ikke sant. Da blir det Sandefjord i dag, eller denne helgen, ja. Og så blir det GP om 2 uker, eller? Ja, det er planen. Og så får vi se hvordan det går. Har du satt deg noen mål, eller? Eller hva er planen? Ja, målet er jo å vise at jeg har blitt bedre enn sist. Hva føler du selv? Hvor har du blitt bedre selv? Jeg føler selv at jeg har blitt jeg har litt mer troen på meg selv. Og kanskje jeg kan få vise det litt frem på scenen. Eller så har jeg jo selvfølgelig slitt med litt skader, så jeg tror at kanskje overkroppen min kan være litt bedre enn før, mens beina er kanskje ikke 100% like bra som før. Så kanskje pakken totalt blir mye likt som sist. Hvis du setter den sammen, men jeg kanskje kan vise det på en litt bedre måte. Det er det jeg håper, at jeg stråler litt bedre. Ja, det du sier, liksom, du er mer sikker på deg selv, vil du si at du ikke var helt komfortabel på scenen sist, eller? Nei, kanskje ikke det, men at, rett og slett du har mer troen på at du faktisk passer bra inn her. At ok, sånn, ja. Ja. Skjønner. At du har noe å komme med. Rett og slett. Rett og slett mer voksen, kanskje. Ja, jeg skjønner. Ikke hva jeg skal kalle det. Skjønner. Mer erfaring, ja. Det skal bli jævlig gøy å se, i hvert fall. Og det som jeg snakket med Håkon om i sted også, at det begynner å bli flere og flere nå som stiller i bygge. Det er jo faktisk noen stykker i bygging, ja. Og i klassik, og i klassik fysikk, ikke sant? Det er på en måte på vei litt tilbake, ja. Virker det sånn. Og det er utrolig kjekt å se. Det er det. Ja. For du har vel vært med om å nesten stå alene på scenen, ikke sant? Ja, vi har vært 3 på denne konkurransen jeg var på i 2016. Ja. Og det var litt... Det blir ikke det samme? Nei, det blir ikke det samme. Du kan få en skikkelig battle og en skikkelig post-down. Det er ingenting som slår det. Ikke sant. Det skal bli veldig gøy å se. Jeg gleder meg, Petter. Ja. Masse lykke til. Tusen takk, og takk for at jeg fikk komme. Da tar vi en liten pause igjen, folkens. Snart tilbake. Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no Bodybuilding og Fitness Podcast. Er det den dame? Ja, jeg var veldig stor. Og jeg tenkte jeg har levd det på nektelsen om år. Hvor gammel var du da? Hva vil du selv si er din beste look? Og når var det? Hvilken proffkonkurranse som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg tog Champions. Ja, og det gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha inn og et avtrykk og sånt. Og i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karme opp. Da får du mye travlere. Så det var vanskelig det. Eller vanskelig det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg får masse brukt når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet og oppsett. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Hur är det med? Ja, jag var väldigt stor. Och jag tror jag har levt det på Nexus någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det? Vilken proffskonferens var det? Ja, det var uten tvil i 98 när jag tog det själv. Ja, og det jeg gjør jo ofte, det mye med bingo, å få ting til å se 100% ut da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter halvtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp da, det får du mye travlere, så det... noe vanskelig det eller vanskelig det er ikke noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i bra form. Hva slags karp har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg får masse brukt når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet opp. Jeg har ikke noe problem mot det. Då är vi tillbaka och jag har med mig Kremsa. Kremsa, ja. Kremsa. Ja. Så jag ska bara justera. Extra höja, vet du. Sån, du debuterar? Ja. I vilken klass? Bikini. Bikini fitness. Bikini fitness. Okej. Hur länge har du tänkt på det och stilla det? Vi kom väl på tanken för ett år sedan. Jeg kjenner Hassan litt fra før, eller min mann gjorde det. Så begynte de å snakke om trening og skulle bare se på meg for å gi meg litt tips om trening og det, og da ballet det på seg egentlig. Så ble det bikini fitness. Ok. Ja, så det er moro. Men jeg regner med du har trent styrketrening litt lenger enn et år. Ja, jeg har det. Jeg har alltid vært veldig aktiv og trent mye. Drevet med idrett sånn generelt. Og så mye styrketrening. Ja, så... Det var egentlig bare et opphold når jeg fikk barn. Ja. Nå er det i gang. Det er nå å konkurrere då, på en måte, du bestemte deg for et år siden. Hadde du noen aning om da hva du faktisk gikk til? Hvordan det skulle være, og på en måte gå på konkurransediet og alt dette som det innebär? Nej, altså jeg hadde jo bare sett altså YouTube-filmer og sånne ting om fitness da, og dokumentarer. Men jeg visste jo ikke helt hva det gikk ut på. Men han og Jasson som coacher meg, de har vært veldig flinke hele veien og guider meg og forklarer hvorfor jeg skal spise det og ikke spise det, og hvorfor jeg skal trene sånn og sånn. Så det har vært veldig god veiledning og oppfølging hele veien, så det har kommet ganske fort inn i det, men det var jo mye mer enn jeg trodde, sånn i utgangspunktet. Ja. Det var det. Ja, for det med posering og sånt, det hadde du aldri... Aldri. Aldri gjort det før. Hva med å gå i sånn høyhæla sko? Er du vant til det fra før? Det er jeg vant til, for jeg er veldig lav fra før, så jeg går nesten alltid på høye hæler sånn til daglig. Ja, jobb og alt. Så det var egentlig veldig greit. Det var ikke noe problem da? Nei, jeg kom fort inn i det. Jeg gjorde det. Så det... Det på, det, eller det att gå på en strikt konkurrensdiet då för att få ned fettprocenten. Mm. Har du varit sliten nå på slutten? Ja, jag hade väl i vart fall igår. Da var jag väldigt sliten. Men da var det mye pakking og ting som skulle forberedes og i tillegg for å reise i dag. Så jeg har vel hatt 2 dager hvor jeg har vært ordentlig tømt. Men ellers så har det gått veldig greit. Ja, det har det, ja. Ja, jeg er i veldig godt humør, og det er ikke så... Det var ikke så galt som jeg trodde. Nei. Ja, men det høres jo veldig greit ut det da. Hvor lenge har du vært på konkurransediet nå da? Vi begynte så smått i januar. Ja, da begynte vi å justere litt på den vanlige dieten, og så har det gått veldig gradvis nedover fram mot nå. Vi har tatt, eller Hassan har tatt ting veldig rolig, sånn for å se hvordan jeg reagerer og i det hele tatt, og det har fungert veldig fint. Gått ned mye, eller? I vekt? Ja, nå har jeg gått ned... Nei, det er ikke så mye. Jeg begynte vel på 51, og ned rundt 47. Ja, det er ikke så mye. Det er ikke mye, det. Det har gått veldig gradvis. Veldig gradvis. Men da var du i veldig god form når du begynte da? Nei, når jeg begynte å trene så hadde jeg ligget på sofaen og spist ostepop i 3 år nesten. Jo, men jeg tenkte nå fra januar til nå. Å ja, fra januar, ja. Da hadde jeg begynt å komme ordentlig. Jeg hadde jo det. Men fra du begynte å trene, sa du, da lå du bare på sofaen og spiste ostepop? Ja, småbarnslivet. Eller foreldrelivet, vet du. Ja, jeg hadde ikke energi til å trene. Det var derfor jeg skulle få en puff da, til å komme meg på treningen. Ja, riktig. Men var det vanskelig på en måte å gå fra å ligge på sofaen og spise ostepop til å komme seg på gymmet, begynne å spise sunt? Ja, altså, det var tøft å begynne på diett. Jeg har aldri vært flink til å spise jevnlig og spise nok på en måte, så det var tøft å på en måte skulle ha rutine på maten. Og så var det den dørstokkmila noen ganger på gymmen. Men jeg kom egentlig ganske fort inn i det, føler jeg. Jeg har vært glad i å trene før, så motivasjonen ga meg det kicket jeg trengte på en måte til å komme av gårde. Ja, skjønner. Og jeg tenker nå som du først... har den levestilen, da skulle du aldri kunne tenke deg å ikke ha det, ikke sant? Nei, egentlig ikke. Jeg gruer meg liksom til konkurransen er ferdig nå, for jeg vil ikke tilbake til hverdagen. Nei, ikke sant. Så dette gir veldig mer smak for min del, i hvert fall. Du liker med andre ord å ha rutiner på ting? Rutiner og strikte linjer, ja. Ja, jeg synes det er veldig ok. Og så er det gøy å ha noe å jobbe mot, ikke minst. Nettopp. Det å ha et mål med treninger, ikke sant? Eller ha et mål med alt, egentlig. For det blir jo på en måte det, for hele livet kretser jo kring dette på mer eller mindre. Det gjør det, det gjør det. Så, nei, det er veldig gøy, og jeg liker den livsstilen, og altså alle de positive tingene som kommer med det kostholdet og den treningen. Ikke sant. Jeg har aldri vært så frisk som jeg er nå, og jeg føler meg helt topp. På en måte. Ja, det skjønner jeg. Hvordan er det egentlig? Du sier du er småbarnsmor. Har du ett eller flere barn? Jeg har bare ett barn. Ja, det er nok det også. Jeg skulle akkurat til å si det. Jeg bare vet, jeg selv, når jeg er på diet, jeg har mer enn nok med meg selv. Jeg har ikke noen barn, ikke sant? Nei. Og bare tanken på å ha et barn som du på en måte, som må gå først hele tiden. Ja. Det kan være utfordrende det, og nå er jeg en veldig snill og støttende mann da, som tar seg av det meste, i hvert fall nå den siste tiden. Så han har hjulpet mye, det har han, veldig. Men det er klart, barnet kommer jo først, så jeg må flere kvelder hvor jeg må legge ho før jeg kan komme meg på gymmet og er dritsliten på kvelden, men sånn er det. Sånn er det. Ja, men det er jo selvvalgt, det er du som har valgt det. Ja, det skal ikke gå utover ho på en måte. Men det som du sier er at mannen din er veldig støttende, det er jo også en ting som i hvert fall underletter mye, det å ha støtten der, og noen som på en måte forstår hva du faktisk driver med, ikke sant? Ja, det hjelper veldig. Det hadde ikke gått uten. Nei, absolutt ikke. Hadde ikke det. Er du nervøs inntil for i morgen da? Ikke enda. Ikke i det hele tatt? Ikke enda, faktisk. Jeg var kjempegira. Men det kommer nok nerver i morgen, tenker jeg. Nå begynner å skal forberede meg å sminke og høre at showet kjører i bakgrunnen, da kommer nok nervene krypende. Ja. Stiller du i debutantklassen, eller stiller du i debutant? I debutant, ja. Er det mange der, eller? Jeg tror jeg stiller mot 7 andre jenter. Ja, det er ikke mange. Nei, det er jo den laveste klassen. Ja. Det skal bli spennende å se. Veldig. Det blir veldig gøy. Ja. Masse lykke til. Tusen hjertelig takk. Takk for praten. Takk. Da er vi snart tilbake, folkens. Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no Bodybuilding og Fitness Podcast. Vil jeg be en dame? Ja, jeg var veldig stor. Og jeg tenkte jeg har levd det på nektelsen om år. Hvor gammel var du da? Hva vil du selv si er din beste look? Og når var det hvilken proffkonferanse som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter halvtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karme opp da. Der får du mye travlere, så det... Det var vanskelig det også. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er egentlig til retningslinjen. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg på en måte brukt når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet og oppvekt. Jeg har ikke noe problem om det. Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no Bodybuilding og Fitness Podcast. Vil jeg be en dame? Ja, jeg var veldig stor. Og jeg tenkte jeg har levd det på nektelsen om år. Hvor gammel var du da? Hva vil du selv si er din beste look? Og når var det hvilken proffkonferanse som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter halvtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karme opp da. Der får du mye travlere, så det... Det var vanskelig det også. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Vad slags karp har dere bäst erfaring med till uppkarvning och vilka mängder? Jag är väldigt glad i vit ris, alltså det är det jag får mest ut när jag har karva upp. Jag karvar upp med både ris och potatis. Jag har inte något problem med det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag har levt det på Nexus någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det vilken proffskonferens var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter avtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp da. Der får du mye travlere, så det... Det var vanskelig det også. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre meg. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karp har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg får mest ut når jeg har karva opp. Jeg karva opp med både ris og potatis. Jeg har ikke noe problem med det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag har levt det på Nexus någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det vilken proffskonferens var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det mye med bingo og få ting til å se 100% ut. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter avtrykk og sånt. Så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp, da. Jeg får det mye travlere. Så det... Det var vanskelig det. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg har på en måte brukt når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet opp. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag tror jag har levt det på nästan några år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det vilken proffskosten som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk det skjønt til. Ja, og det gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut, da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter avtrykk og sånt. Så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp, da. Jeg får det mye travlere, så det... Det var vanskelig det. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg har på en måte brukt når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet opp. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jeg var veldig stor. Og jeg tror jeg har levd det på nektelsen om år. Hvor gammel var du da? Vad vill du selv si er din beste look? Og når var det? Hvilken proffkonferens som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det mye med bingo å få ting til å se 100% ut. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en av et avtrykk og sånt. Så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp. Da får du mye travlere. Så det... vanskelig del. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit til hørsmål. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinjer. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg kommer til å bruke når jeg har karva opp. Jeg har karva opp med både ris og potet og opptrekk. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jeg var veldig stor. Og jeg tror jeg har levd det på nektelsen om år. Hvor gammel var du da? Vad vill du selv si er din beste look? Og når var det? Hvilken proffkonferens som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg fikk skjønt. Ja, og det gjør jo at det mye med bingo å få ting til å se 100% ut. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en av et avtrykk og sånt. Så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp. Da får du mye travlere. Så det... vanskelig del. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit til hørsmål. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinjer. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg kommer til å bruke når jeg har karva opp. Jeg har karva opp med både ris og potet og opptrekk. Jeg har ikke noe problem om det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Hur är det med dig? Ja, jag var väldigt stor. Och helt bra levde på nästan några år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det vilken proffskosten som var det? Ja, det var utan tydlig. Da er vi tilbake, og jeg har med meg Line Klevedal. Hei, hei. Okay. Jeg måtte ta tak i deg, for du er i fantastisk god form. Tusen takk. Jeg regner med du har stilt før? En gang før, og det var i NM i fjor. Okay. Og så selvfølgelig Open Sandefjord i forkant. Ok, så du debuterte i fjor? Ja. Ja, i en alder av... Hva sa du? I en alder av... Hvor gammel er du? Jeg vet man ikke skal spørre damer om alderen, men akkurat her så må jeg spørre om det. Nå er jeg 52. 52. Hvor lenge har du trent hele livet, eller? Jeg begynte å trene når jeg var 47. Du begynte i en alder av 47 år? Ja. Yes. Hva fikk deg å begynne å trene? Ja, jeg tror rett og slett min bedre halvpart som anbefalte. For jeg drev og løpte i mange år, opp til 11 år. Og ja, jeg følte nå hadde lyst til å prøve noe nytt. Og da min bedre halvdel bare sa, ok, why not body fitness? Og da, ok, kjør på. Ok. Så kult. Hva var det som dro deg mot bodyfitness? Liker du muskler? Eller jeg synes det er kjekt å være fit. Ja. Jeg synes det er flott å se på. Så why not? Se om jeg kan klare noe sånt, jeg også. Du legger inn litt engelsk. Har du noe engelsk? Jeg er faktisk amerikaner. Du er det? Brooklyn, New York. Men du har bodd mange år i Norge? Ja da. Begge mine foreldre er norske, men jeg ble født og oppvokst i Brooklyn. Ok, og så møtte du en norsk kjæreste, eller? Ja, faktisk. Bare snakke i mikrofonen. Han traff jeg på skolen. Ok, så kult. Jeg tenker, du drev og løpte, sa du? Ja. Langdistanser da, eller? Halvmaraton. Halvmaraton? Ja, så den siste halvmaratonen tok jeg i Dublin, og når jeg gikk over finish line, da fikk jeg ikke en samme adrenalin som jeg pleide å... Og da tenkte jeg, nå må jeg prøve noe nytt, så ikke jeg dreper den gleden der. Var du god til å løpe? Average. Average. Jeg koste meg, storkoste meg og average. Ok. Og var tiden din på en halvmaraton? 2 timer og noen minutter på en halvmaraton. Det er sånn midt på 3. Helt greit det. Ja. Men da når du begynte å trene styrke, for du trente ingen styrketrening da, eller? Absolutt ikke. Aldri vært borte i styrketrening før. Ok. Da når du begynte, fikk du noen hjelp av noen? Ja, treneren min i utgangspunktet var Jeanette Dalsehagen. Ja. Jeg tørde å ringe til henne og så spørre om hun var interessert å trene noe, en voksen dame. Så vi hadde en liten møte, og hun tok meg under vingen. Hun sa, jeg tror du er disiplinert, det kan jeg se. Med den løpingen, og så, ja, vi satser på dette. Så har jeg trent, eller hun har trent meg i, nesten 3 år. Ja, jeg må si, det er en fantastisk fremgang du har hatt på 3 år. Takk skal du ha. Og det var også coachen min, Fredrik Sund. Coachen min i dag er Fredrik Sund, som var også coachen til Jeanette. Så når hun følte at jeg trengte noe mer enn det hun kunne gi, så ble jeg overført. Hun overførte babyen sin til Fredriksund. Ja, jeg skjønner. Så det er han som er coachen min per i dag. Men da når du begynte å trene styrketrening, da hadde du allerede da noen tanke på at du skulle konkurrere i bodyfitness? Nei, overhodet ikke. Jeg bare at jeg hadde lyst til å prøve meg. Og jeg koste meg. Tenkte jeg, all right, vi går en skritt videre og sier, why not? Så gøy. Why not prøve å konkurrere også? Men... da når du begynte å trene styrketrening, var du nøye med kosthold og sånt, alt direkte, eller? Jeg har alltid gjort det jeg fikk klar mening. Her må du gjøre akkurat det vi sier. kostholdsmessig, treningsmessig, hvis du skal se resultater. Mm. Og det har jeg gjort for dagen. Ja. Både for med Jeanette og med Fredrik. Mm. Men du gjorde ju helt riktigt då att du faktiskt tog hjälp helt i begynnelsen, ikke sant? Helt på begynnelsen. Ja. Och det har följt mig hela vägen. Ja. När kom lysten på att konkurrera då? Hur länge hade du tränat då? När fick du lyst? Kan du se i coronatiden? Okej. Okay. Då såg jag att där mycket egen träning och då insett okej, hvis jag kan vara så disciplinerad på egen hand, utan träningscenter, på hjemmeträningscenter. Ja. Jag tror kanske jag har det som ska till för att pröva och konkurrera. Mm. Ja. Mm. Så det var väl det. Ja, utan tvil. Som sagt, jag fick syn på dig i stad och bara oh my god, för en form. Ja, men jag ska få mig till smila resten idag. Ja, men det ser jättebra ut alltså. Tack ska du ha. Men spöra, har det varit tufft att gå på dieten då? Nej. Och sen grejer du att komma i den formen utan att det är tufft? Jag kosar mig hela tiden. Är du inte sulten då? Nej, jag har inte varit sulten. Det är massor mat. Det är bara typ av mat du spiser. Ikke sant? Så det har inte varit ett problem. Jag tror det som har varit det största problemet för mig är logistiken och ha tiden till att träna. För att jag är ju svømmelärare i utgångspunkter och så badevakt på kvällstid. Så liksom jag måste träna mellan jobbarna. Ja, skjønner. Så det logistiken kunde träna, jag tror det faktiskt är det vanskligaste. Ja. Men du säger alltså att du har haft 2 jobber under hela uppkörningen? Mm. Imponerande. Ja, nu har jag ju inte små barn hemma. Jag är ju bestemor, så jag har ingen att ta hänsyn till utom mig själv, så då blir det enklare. Ja. Jag kan utan tvivel säga att du är den mest vältränade bestemoren jag har mött i hela mitt liv. Tusen tack. Den har kommit till leverfråg. En god stund. Ja, det är bra. Hvordan gick det förresten sist gång du konkurrerade? Jag ställde i NM i master och i senior. Jag kom på 5. plats i senior. Og jeg kom på 4. plass for master. Ja. Og det synes jeg var utrolig. For første gang på NM også komme med i finalen på den måten. Det synes jeg var fantastisk. Ikke sant? Ja. Det skal bli veldig spennende å se hvordan det går nå. Takk skal du ha. Jeg er veldig spent i går. Ja. Masse lykke til i morgen. Tusen takk. Takk for praten. Ja. Da tar vi en liten pause igjen. Vi er snart tilbake. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag har levt det på nästan några år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det? Vilken proffskonkurrens som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog skönt. Ja, och det här gör ju att det är mycket med bingo och få ting till att se 100% ut. När du må pressa ut massa vann och sånt som en del av det du önskar och ha en ett avtryck och sånt. Så i tillägg så får du en massa tid jag inte får till att karva upp. Da. Det får du mycket travlare. Så det, det var vanskelig det. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit i hvert fall. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn senere formen din fikser, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karp har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg har på en måte brukt når jeg har karvet opp. Jag tar bara upp den båda ris och potätsoppet. Jag har inte något problem mot det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Hur är det med? Ja, jag var väldigt stor. Och kanske jag har levt det på Lexus någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det? Vilken proffskoppling som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog det själv till. Ja, och det jag gör ju ofte, det är mycket med bingo och få ting till att se 100% ut. När du må pressa ut massa vann och sånt som en del av det du önskar och ha en ett halvtryck och sånt. Så i tillägg så får jag massa tid jag inte får till att karma upp. Där får du mycket travlare. Så det, det var vanskelig det. Eller vanskelig da. Det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jeg er jo veldig glad i hvit ris, altså det er det jeg på en måte bruker når jeg har karba opp. Jeg har karba opp med både ris og potet opp. Da vi back, og jeg har med meg Lasse Telnes. Yeah, velkommen. Thank you, thank you. Som jag sa till dig, fy fan har du tynn i trynet. No, speciellt när du skägger liksom försvann. Ja. Helvete. Det är inte någon viking nå längre. Uff, mini-viking. Du får inte någon jobbe från, vad heter det, bedslaget nå? Jag ska ju faktiskt i maj ska jag jobba med det. Då har du dålig tid. Det var grovt. Jag tänkte fan inte på det. Ta mikrofonen lite närmare. Jag tänkte fan inte på det. Du kan bara dra den till dig. Alltså. Där. Du visste mig lite bilder nu. Kommer säkert. Det fy fan, det har skett mycket sista uke egentligen, sista halvannan 2 ukorna. Stämmer. Det var gjort. Bara gjort. Nej, hört på Amir. Bara gjort som Amir säger. Spist en del mindre än tidigare och så ja. Bara gjort som han har sagt egentligen. Så sånt som du sa, trust the process egentligen. Mm. Så var jo, må jeg innrømme, jeg var litt småstresset for halvannen uke siden, men det har kommet seg, det som har vært litt annerledes, skjønte jeg denne dieten, du har ligget veldig høyt hele veien. Ja, frem til for, hva ble det, 2 uker siden, ja det er vel 2 uker siden, så lå jeg jo, hadde jo lav og høydag, hvor lavdagen var rundt 2,5 og høydagen var helt opp mot 3,8. 3,8? Ja. Och så ja, och du väger liksom du vägde in på 77 kilo? Ja, 77,5. Man är helt sprött och ligger så högt. Ja. Men nu har jag ju haft fulltidsjobb som tömrer hela vägen och så vardagsaktiviteten är ju relativt hög. Ja. Men det är väl 4-5 uker ut eller noe, så ble høydagen ned til 3-3 eller et eller annet sånt. Men det er likevel veldig høyt. Ja, ja. Men hvor ofte hadde du høyda? Annenhver dag. Ok, så annenhver dag høyt, og annenhver dag lavt. Ja. For det, jeg mener, snittet blir jo relativt høyt da allikevel. Ja. Det er jo typ 2-9... Ja, någonstans där. Ja, så det är ju som jag skrev till Amir och jag aldrig låg, alltså jag har aldrig haft det så bra så länge. Jag, alltså efterhvart så blev det ju sån att jag stressade över att jag inte stressade. Ja. För man vill ju på något føler litt på at det er tungt, ikke sant? For da føler du at det skjer noe, ikke sant? Definitivt. Altså, du vil jo nesten, når du begynner å nærme deg 3-4 uker ut, så skal det begynne å bli tungt. Ikke sant? Men allikevel så var det sånn, nei, det var, alt gikk bra, treningen var fortsatt jævlig bra. Var, ja. Men hvor mye dro han ned der nå siste ukene, da? Ja, ok. det ble lavt. Ok, så nå kjenner du på det? Ja. Eller frem til i går. I dag har det gått veldig fint, for i går startet vi oppkarbing. Så i går og i dag så har jeg et 9 måltid med carbs. Ja. Så i går og i dag har det gått ganske fint, men siste halvannen uken har vært tung. Ja. Har du vært på jobb, eller? Jobbet? Jeg tok fri siste uken. Ja, det er deilig. Men jeg jobbet på Gymspot på lørdagen, som var for en uke siden. Da hadde jeg 9 timers vakt. De siste timene der så var jeg litt lei folk. Hvis det er lov å si. Ja, for just det å gå og snakke med folk, det er ikke det du har mest lyst til. Nei, altså sånn, når du er tømrer så er det greit det skal være tungt fysisk, men når du jobber i salg og service så skal du liksom være hyggelig og smile og være så fornøyd hele tiden. Jeg klarte det, men gud. Jeg tror noen av de merket at det var litt ampur. Ja, ikke sant. Ja, fy fader. Men du har i hvert fall ikke klart å sage deg av deg noen finger denne gangen. Får jeg se. Ja, sånn. Savner du den? Savner. Jeg vurderer å ta han. Fordi at han er vond hele tiden. Ja, det er fortsatt det, ja. Så, det er nerveskade, rett og slett? Jeg vet da faen hva du kan kalle det, men det er sånn, hvis jeg får fingeren din, så er det konstant den følelsen der hele tiden. Hvert eneste sekund i døgnet så er det den følelsen. Ja, det er ikke noe særlig. Nei, og så er det sånn, hvis du tenker 1-10, så er det sånn en 3-er hele tiden. Og det blir sånn irriterende. Så nå har det gått snart, hva er det? 9 måneder. 9 måneder, noe sånt nå. For de som ikke vet hva vi snakker om, så skulle Lasse egentlig konkurrert nå i høstes. Yes. Men var det 6-7 uker før konkurransen eller noe? 10 uker før? 9 eller 10 var det. Så var han litt voldsom med sirkelsagen på jobb. Da kuttet vi planken og fingeren i samme slengen. Så da hang fingeren bare sånn der... Altså, sagblad stoppet jo i beinet, så knakk jo beinet av og sånt. Fy faen. Så... Blodspruten sto. Jeg skjønte ingenting før jeg så blodspruten. For jeg tenkte, altså, hvis du kjører en sirkelsag, iblant så har jeg vært borte i siden av sagbladet. Og da bare stopper sagbladet, så lager det en sånn lyd. Ja. Så jeg trodde det var det som skjedde. Så tenkte, faen, når jeg er borte i sagbladet, så står blodspruten. For du kjente ingenting på det? Det var så vondt i det hele tatt. Men i det jeg så at det skjedde, så begynte adrenalin å kikke. Da kopplet jeg hjernen. Og så gikk det jo cirka 1,5 time før jeg fikk røntgen. Og da, på 1,5 time der hvor ting har roet seg ned litt, da begynte det å gjøre vondt. Fy faen. Men det du sier da, du vurderer rett og slett å kutte den av, for da blir de smertene borte? Jeg vet det ikke. Hva sier legene da? Jeg må ta en ny runde med Haukeland og så høre med dem. Men... I starten så var jeg mer på kanskje ta han enn det jeg er nå. For han er jo... Altså, han fungerer jo så å si som han skal. Altså, jeg bruker han ikke til greping. Jeg merker at jeg tar sånn. Men til type alt annet så fungerer han som han skal. Men jeg vet ikke. Hvis ikke han blir noe bedre, så jeg får se. Tenker du å tygge litt på det et år eller 2 til? Ja, for du kan jo liksom ikke angre deg. Det blir vanskelig å reversere. Ja, nei, det var dumt. Nei, så jeg tenker å gi det litt tid og se om det blir bedre først. Ja, det tror jeg er lurt. Så. Som sagt, denne oppkjøringen da, du har jo ligget faen så mye høyere hele veien. Det er første gang du tar hjelp av Amir nå? Ja. Det er jo første sesongen jeg stilte, så var det mens fysikk de tre første sesongene. To første sesongene så fikk jeg hjelp av en som heter Chapol. Og siste sesongen jeg stilte, så coachet jeg meg selv. Og det var jo egentlig det jeg hadde lyst til denne gangen også, men så hadde jeg en fin prat med Amir, og så var det, ja, føltes naturlig at han skulle ta det. Ja, det var egentlig mitt spørsmål, hvorfor du, for jeg vet jo at du da coachet deg selv sist gang, ikke sant? Hvorfor du faktisk tok hjelp av en coach? Ja. Godt spørsmål. Veldig. Jeg tok vel egentlig bare kontakt med Tommy for å spørre og stille teamet hans. Jeg husker ikke hvordan det var, men på en eller annen måte så havnet jeg hjemme hos Amir og tok en prat med han om jeg kunne liksom ha noe i Classic å gjøre. Og så ble det bare egentlig en fin prat hvor jeg fikk en følelse av at ok, du kan styre det. Så kan vi ta det derfra. Dere hadde god connection, liksom. Ja, altså, sånn som jeg har sagt tidligere, vi treffer hverandre på veldig mye, men ikke alt. Men hans approach har jo vist seg å fungere veldig fint. Absolutt. Så jeg la ut en story for halvannen uke siden eller noe, hvor jeg uttrykte litt følelser eller tanker, hvor jeg også var veldig spesifikk på at annerledes er ikke negativt. Det bare... Ja. Annerledes. Ja. Det er skummelt når det er annerledes. Men, ja. Nei, så jeg er veldig fornøyd med måten det har blitt gjort på. Som sagt, jeg har aldri hatt det bedre så langt i preppen. Det er som du sier nå, du har hatt det jævlig tøft nå siste 2 ukene, liksom, men det er jo ingenting, for vanligvis så er det siste 4, 5, 6 ukene til og med. Ja, altså første sesongen jeg stilte, så trodde jeg faen var døende i en måned. Ja, ikke sant? Så, men jeg skjønner jo din på en måte, hva skal jeg si, frustrasjon da, at du på en måte, du ikke er sulten og ikke er sliten og... Men du så jo også at formen ble bedre og bedre, men så blir man jo også veldig usikker på seg selv da, ikke sant? Man blir jo det, og... Altså, jeg så hele tiden at formen ble bedre, men samtidig så sånn, følelsen var for bra. Det var sånn, når alt går bra, så er det noe som er feil. Ikke sant. Det er sånn spesielt fra tømrefaget, hvis alt går som det skal, så har du gjort noe feil. Da må du begynne å backtrack og se hva du har gjort for noe. Men var planen hele veien at du på en måte skulle ligge så høyt da, frem til de siste 2 ukene, og da droppe... Jeg har jo aldri spurt han så mye hva planen fremover er. Jeg har vært mer sånn, gjør som du skal, bare si ok og gjør som du skal. Jeg har alltid tenkt at planen alltid har vært, ettersom jeg er ikke så forbannet stor, jeg er ganske liten, så har alltid planen vært å beholde så mye muskelmasse som mulig. Og jeg tror jo det, altså, jeg snakket jo med han litt på slutten, og det var hans approach også, altså, du må bare bevare så mye som mulig. Og jeg tror også det da ble på en måte hovedfokus da, bare bevare så mye som mulig. Og derfor også spise såpass godt hele veien, frem til nå når du liksom blir kvitt det overflødige. Så, annerledes, men god approach. Så jeg er veldig fornøyd med måten jeg har blitt gjort på. Som sagt, du ser jævlig bra ut nå, altså. Det kommer seg, det gjør det. Det skal bli veldig spennende å se. Jeg gleder meg. Stiller du i debutantklass eller i senior? Nei, ettersom jeg har stilt i mens fysikk tidligere, så gikk jeg rett i senior. Ok, du regner seg ikke som debutant. Nei, selvfølgelig. Så da, debutantklassen er jo 6 stykk, og vi blir 4. Men det er totalt 10 stykker. Det er faen meg bra til å være classic body. Det er jo gøy, og Hamar da liksom, da skal jo da er det jo ingen debutantklasse. Så det blir kjempegøy. Og da, men da blir det vel høydeklasse, vil jeg tro. Da blir det vel høydeklasse, tenker jeg. Er du lave eller høye? Da blir det delt opp, 1,80. Da er jeg jo 1,76. Ok. Så da lave. Da blir jeg lave. Så nei, det gleder jeg meg til. Det å bare være flere på scenen. Altså, jeg gleder meg nå til å debutere, men bare det å være mange på scenen, det blir gøy. Moro. Øvd mye posering? Ja, du har poseringsro jämne för fan. Ja, bra. Det har varit hverdag, eller? Det har... jeg må innrømme at det har ikke vært hverdag. Fordi at ibland så skjer livet. Og det er kanskje dumt å si at jeg burde øvd mer på poseringer, for man bør jo alltid, altså man blir aldri perfekt på poseringer. Men jeg har alltid vært sånn når det kommer til, altså skole, livet, prøver, whatever jeg gjør. Hvis jeg gjør en ting for mye, så begynner jeg å tulle meg. Så sånn som min approach til poseringen har vært, og man kan gjerne si at det har vært feil approach. Det kan man gjerne si, det har du lov til å si. Men for meg så har det vært, gjør det 1 til 3 ganger. Altså gjør jeg det flere ganger, så begynner jeg å gjøre feil. Og det er sånn, si at jeg har 1 eller 2 perfekte ganger, så bare gir jeg meg. Ja. For den godfølelsen som jeg har når jeg har gjort det bra, den vil ikke jeg fucka opp med å gjøre noe dårlig. Og jeg har hatt de gangene hvor jeg gjør 1 runde, det var drit. Gjør det en gang til, bare verre, Bare gå bort. Ta det litt på dagsformen, rett og slett. Ja, men jeg vil si 90% hver dag. Så har det vært 1 eller 2 runder i løpet av dagen. Det har det vært. Friposeringarna, er det Amir som har hjälpt det der, eller? Han er jo en jävlig god posør selv. Jeg har ikke posert med han. Ok, så du har lagt friposeringar selv? Ja. Kult. Jeg og en som heter Jarl fra Bergen, vi satt sammen et friprogram som jeg skulle ha hatt før jeg kappet fingeren. Ok. Men så... etter jeg kappet fingeren, og vi filmet jo aldri dette, så glemte vi jo dette programmet. Så jeg har tatt noe av det, og så gjort resten selv. Jeg har egentlig... Friprogrammet er veldig meg. Det er simpelt, men jeg er fornøyd med det, så får jo folk se om de synes det er kult eller ikke. Kjapp eller rolig musikk? Vi får se. Kom igjen. Det er ikke rolig, for å si det sånn. Nei, det er bra. Det er ikke rolig. Det tror jeg på. Det er meg. Ja. Ser jeg ut som en sånn rolig... Nei, det gjør ikke det. Det var derfor jeg spurte. Nei, hvis du vil ha legendemusikk, så er det ikke hos meg, dessverre. Nei. Jeg tror det blir jævlig bra, ja. Jeg har en veldig god følelse. Jeg tror det blir jævlig gøy. Så jeg gleder meg veldig. Kult, Lasse. Jeg gleder meg til å se deg på scenen i morgen. Takk for det. Lykke til. Takk for det. Da er vi straks tilbake, håper jeg. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Är det den damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag har levt i connects någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det vilken proffskonferens som var det? Ja, det var uten tvil i 98 når jeg tog det skjønt til. Ja, og det jeg gjør jo at det er mye med bingo å få ting til å se 100% ut. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha en gang etter halvbruk og sånt. Så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karme opp. Det får du mye travlere. Så det... Det er vanskelig å det gikk noe greit å høre. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Vad slags karp har dere bäst erfaring med till uppkarvning och vilka mängder? Jag är väldigt glad i vit ris, alltså det är det jag på något sätt när jag har karvat upp. Jag har karvat upp med både ris och potatis. Jag har inte något problem med det. Hej folkens och välkommen till en ny episod av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Det är bra med. Ja, jag var väldigt stor. Och jag tror jag levde på nästan några år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look och när det var det vilken proffskompon som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog det själv. Tränger du kvalitetsprodukter, knallbra service och kjapp levering? Då är Gymspot städer för dig. De har fysisk butik i Exhibition i Bergen och sänder över hela Norge via nettsidan gymspot.no. De har stort utvalg av protein, PVO, alternativ mat, aminosyror, träningsutstyr och träningskläder. Och vid spörsmål kan du kontakta dem via gymspot.no på Instagram. Det är nya tillbud hver uke och måned, så följ med. Med kodordet Gymbros får du 10% rabatt på alla varor unntatt märkevaran SPD. Och i april månad får du också med en Hercules PVO vid alla köp över 699 kronor. Alltså 10% rabatt när du brukar kodordet Gymbros hos Gymspot. Hej folkens och välkommen till en ny episod av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Det är det bra med. Ja, jag var väldigt stor. Och jag tror jag levde på nästan några år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look och när det var det vilken proffskompon som var det? Ja, det var utan tvivel 98 när jag tog det själv. Ja, och det jag gör ju att det är mycket med bingo och få ting till att se 100% ut. När du må pressa ut massa vann och sånt som en del av det du ønsker å ha en eller annen avtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp, da. Det får du mye travlere, så det... Det var vanskelig det også. Eller vanskelig også. Det gikk noe greit til hørsmål. Men det er jo sånn det er, ikke sant, også at alt er jo en type retningslinje. Du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Hva slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Jag är väldigt glad i vit ris, alltså det är det jag på något sätt när jag har karvat upp. Jag karvar upp med både ris och potatis. Jag har inte något problem med det. Hej folkens och välkommen till en ny episode av iform.no bodybuilding och fitness podcast. Hur är det damen? Ja, jag var väldigt stor. Och jag tror jag har levt i connects någon år. Hur gammal var du då? Vad vill du själv se är din bästa look? Och när var det? Vilken proffskonferens var det? Ja, det var uten tvil i 98 när jag tog själv tennis. Ja, og det jeg gjør jo at det mye med bingo å få ting til å se 100% ut da. Når du må presse ut masse vann og sånt som en del av det du ønsker å ha innan et halvtrykk og sånt, så i tillegg så får jeg masse tid jeg ikke får til å karve opp da. Det får det mye travlere, så det... Retningslinjen, du kan fint veie 20 kilo mer enn seneformen din tilsier, og så rekker du det og kommer i dritbra form. Vad slags karv har dere best erfaring med til oppkarving, og hvilke mengder? Gym 2000 er leverandør av alt du kan ønske til ditt treningsrom eller gym. Som förhandlar av Panatta med egen produktion i Vikersund och många lagervaror så kan de leverera allt du tränger. Nätbutiken gym2000.no är alltid öppen och brukar du kodordet GYMBROS får du gratis frakt på alla order över 300 kronor. Alltså kodordet GYMBROS ger dig gratis frakt på alla order över 300 kronor hos gym2000.no. Da är vi tillbaka. Jag tror detta blir kväll. Ska vi se. Sån ska bara starta upptak här. Det är möjligt att det blir kvällens sista intervju. Vi får se. I vart fall, jag har med mig ingen mindre än Cecilia Slocke. Stämmer. Välkommen. Tack. Du debuterar nog, inte sant? Ja. Första gången. Mm. Hur spänd är du på en skala 1 till 10? 10. Ja, helt klart. Ja. Hvor lenge har du hatt lyst til å stille? Det er litt vanskelig spørsmål egentlig. For det var først når Marius spurte meg at jeg ble sånn, ja vel, da får jeg gjøre det. Men å oppnå denne fysikken har jeg hatt et ønske om lenge. I mange år. Ja. Men jeg har aldri tenkt at jeg skulle på en scene. Og visste liksom ikke hvor skal den begynne i det hele tatt. Men jeg har alltid vært veldig interessert i styrketrening og den fysikken som en må oppnå og alt sånt. Mm. Men akkurat det at jeg skulle liksom stå på en scene, det har jeg ikke... Det har ikke helt vært i planen egentlig. Når du tok den besluttet. Eller la oss rett og slett starte med, hvor lenge har du trent styrketrening? Sånn seriøst om man sier da. Ja, jeg begynte jo når jeg var gammel nok til å begynne på treningssenter, så når jeg var 16 med styrketrening, men da var det jo litt sånn useriøst, og du visste ikke helt hva du holdt på med. Hvor gammel er du nå? Om det er lov å spørre en dame om det? Ja, det er veldig lov. Jeg er 27. Ja, så 10 år ish. Ja. Og så har jeg vært litt sånn av og på med hvor systematisk det har vært. Men jeg har vel alltid på en måte prøvd og gått ned i vekt samtidig. Og da er det jo litt sånn begrenset hvor mye styrke en egentlig kan øke i. Og, ikke sant. Ja. Du har vært litt redd å spise off-season, eller? Ja, altså jeg har liksom aldri hatt noe sånn on-season, off-season. Det har på en måte vært... ja, prøve å gå ned i vekt, samtidig styrke og sånt. Og så har jeg vært all out, og bare, det har enten vært sommer eller jul, og så legger den på seg, og så vil den liksom ned i vekt igjen, og så har jeg liksom vært inne i den sirkelen hele tiden. Så, og sånn, i med vilje lägga mig i ett kaloriöverskott och pröva att bygga muskler. Det har jag aldrig gjort för egentligen. Okay. Så jag var lite sån spänd på är det nog som finns under. Ja. Fettet på en måte. Selv om jeg har trent styrke i mange år da, men det er jo litt sånn, det er jo ikke det gunstigste å prøve å gå ned i vekt samtidig. Nei, det blir på en måte litt et skritt fremover og et skritt tilbake. Ja. På samme gang. Men, og når tok du beslutningen om å stille? Det var vel i mai i fjor, tror jeg. Ja. Da, når Marius spurte meg, så var jeg litt sånn, han ville gjerne at jeg skulle stille da allerede til høsten. Men da var jeg sånn, nei, jeg skal kose meg i sommer. For da, da bodde jeg i Australia, så vi skulle flytte hjem da i juni. Så da visste jeg at jeg ville ha sommeren. Ja, skjønner. Ja. Hva gjorde du i Australia? Først så studerte jeg, og så møtte jeg en fyr selvfølgelig. Så reiste jeg ned igjen, flyttet ned. Og så skulle jeg hjem på ferie og ble støkk på grunn av covid. Ja, ikke sant. Og så flyttet jeg tilbake igjen, når jeg endelig kom meg ned igjen, etter 7 måneder. Og så, ja, bodde jeg der siste tida. Mm. Savner du Australia? Hæ? Savner du Australia? Ja. Jeg gjør jo det. Litt bedre klima der. Det er det. Så bodde jeg i Sunshine Coast i tillegg. Oh my god. Og så kom jeg fra Vestlandet, som er The Rainy Coast. Så det er stor forandring. Og så fikk jeg jo med meg han australieneren da, hjem til regnværet. Det var ikke dårlig, må jeg si. Nei. Savner han Australia? Ja, litt til tider. Men nå blir det noen ferier dit, regner jeg med. Ja, må jo få til det nå når covid forhåpentligvis er vekke om vi kan. For det har jo vært ganske strengt der. Ja, de har jo vært kjempestrenge. Men ok, du bestemte deg i mai, men du ville ha sommeren fri. Ble det på en måte litt, hva skal jeg si, off-season da, eller at du prøvde på en måte å spise litt mer, eller? Ja, da bare tenkte jeg egentlig ikke på det. Og da hadde jeg jo opparbeidet meg masse ting som jeg hadde lyst til å spise som var norske matvarer, liksom. Ja, selvfølgelig. Så, da hadde jeg akkurat også hatt en sånn 12-ukers diet. Fordi vi hadde vært på campingtur rundt i Australia i 6 uker, og bare spist akkurat det vi ville. Så da hadde jeg liksom litt ekstra å ta av. Så da var jeg akkurat ferdig med den dieten. Så da var jeg liksom klar for å bare ikke telle kalorier og slappe litt av på sommeren. Og så masse bryllup vi var invitert i og sånne ting som... Da er det litt kjipt å gå på diet. Ja. Når startet du selve dieten da? Den startet jeg i slutten av juli. Åja, såpass ja. Så jeg begynte ganske tidlig egentlig på diet. Ja, det må jeg si. Det må jeg si. Men ikke et veldig stort underskudd, da regner jeg med. Nei, jeg begynte på 1800 kalorier. Og jeg tror, ut ifra målene, så jeg gikk ikke sånn veldig mye ned. Så jeg tror jeg ligger rundt 2000 på vedlikehold. For jeg er jo ikke så høy, bare 1,63. Ikke sant. Så trenger ikke så mye kalorier. Nei. Men så 1800 for meg var faktisk ganske mye, for det har jeg aldri ligget på selv på diet. Så jeg storkoste meg. Ikke sulten eller noen ting. Nei. Og ble nesten sånn overrasket over hvor mye mat jeg kunne spise. Kult. Men så kuttet vi ned til 1500 da i oktober. Og siden så har jeg ligget på 1500 til... Hva tid var det da? Ja, for noen måneder siden så kuttet vi til 1300 kalorier. Da begynte du å kjenne på det? Ja, da måtte jeg frem med noen verktøy og utsette frokosten og litt sånne ting for å ikke være så sulten. Men du er samtidig veldig motiverende når du ser på en måte formen blir bedre og bedre, ikke sant? Nå når du ser deg selv i speilet, kunne du selv på en måte se for deg at det var sånn du skulle se ut? Nei. Det er... Egentlig ikke. Og det har vært fascinerende å følge liksom den prosessen, og bare når akkurat så huden på magen begynner å kjennes annerledes ut, og så endelig begynner du å slippe på lårene og sånne ting. Så, og nå føles det ikke ut som min kropp i det hele tatt. Det er det, har du hatt noen sånne perioder der det på en måte ikke har skjedd noe i det hele tatt? Det har liksom vært sånn, hva faen, skjer det ingenting? Jeg har faktisk sluppet jevnt og tatt hele veien. Ja, så deilig. Det har kanskje vært en uke der jeg ikke har gått ned, men da har det kanskje vært på grunn av at jeg har hatt sånn, for eksempel det julemåltidet vi fikk lov å ha. Den uka skjedde det ikke så mye, men igjen så slapp det liksom mer uka etterpå kanskje. Og jeg er utrolig glad for at jeg begynte såpass tidlig, for jeg har kunnet slappet av egentlig ganske mye hele veien, og visste at det går fint om jeg ikke går ned en uke. Ikke sant, ikke sant. Hvor mye har du gått ned totalt da? Rent ut her i en dagen, og det var vel en 15 kilo. Åja, såpass, ja. Ja, klart, da hadde du litt. Da var det lurt av deg å begynne såpass tidlig, for 15 kilo på den lange tiden er jo ikke veldig mye på kort tid, ikke sant? Så hadde du startet nå i januar, for eksempel, da, det hadde vært mye. Ja, det hadde det. Og da hadde du nok mye muskelmasse og røyke med. Ja, ikke sant. Så... Men har du gått ned mer enn hva du hadde regnet med? Trodde du at du faktisk hadde så mye når du startet? Ja, altså jeg ble jo litt sånn overrasket når Marius sa at på min høyde så kan jeg regne med at 50-52 kilo er liksom stenevekt. Så ble jeg sånn, wow. Det er ganske lite. For når jeg startet så var jeg nesten 67, og da var det jo liksom etter bryllup, som sagt, og etter en sommer med mye god mat. Så min normalvekt har vel vært rundt sånn 62-65 som regel, men jeg har alltid tenkt at det er rundt 60 idealvekter min er, tipper jeg. Så det var veldig spennende når jeg liksom endelig bikket under 60. For det har jeg aldri vært i voksen alder før. Og da var det liksom hele tiden noe nytt som skjedde på en måte. Og det er så gøy det der da, når formen blir bedre og bedre, så ser man liksom, det kommer nye blodårer som man aldri har sett før, og det kommer nye markeringer du aldri har sett før, ikke sant? Og da det er første gangen du gjør det, ikke sant? Så du vet jo på en måte ikke hva du forventer heller. Nei. Nei, det var litt sånn, og det er jo med å bare, er det noen muskler under her på en måte? Har jeg store nok skuldrer? Jeg var redd for at trapesiusen min var for stor, liksom, for det var på en måte nesten det som viste tidligere. Men nå, så begynner jeg, jeg føler liksom at formen er der. Sånn treningsmessig, har du forandret treningen noe underveis, noe under hele dieten, eller har du kjørt det samme hele veien, mer eller mindre? Jeg har hatt det samme treningsprogrammet. Det var jo mye volym, mye mer volym enn det jeg er vant til. Liksom være oppe i 20 reps og sånt, og så dropset og superset. Litt annen type trening mot hva du er vant til også, kanskje? Men jeg har variert litt grann, kanskje tatt oss endra med noen øvelser som jeg liker bedre. Jeg driver jo som coach selv. Ja, nettopp. Så jeg vet jo liksom litt hva jeg kan bytte ut med og sånt. Men det har ikke vært noen særlige endringer egentlig. Nei. Så noen uker så har jeg måttet droppe droppsettene og bare kjøre... Ja, jeg skjønner det. Ja, for det har blitt litt... Det var en stund jeg følte jeg bare trente meg i hel. Og så 6 økter i uka. Oi, såpass, ja. Mye cardio i tillegg også, eller? Egentlig ikke. Jeg hadde... Ja, rundt desember så fikk jeg... 30 minutter, 3 ganger i uka. Ja, det er jo ingenting. Nei. Det er ingenting. Det var ingenting. Men så nå på slutten da, så ble det jo plutselig litt sånn 90 minutter, og så 2 uker før så økte Marius til 2 timer kardio hver dag. Fy faen. Og da gikk jeg nesten i bakken for det. Da begynte du å kjenne litt på det. Ja, det synes jeg var mye. Og det var det jeg ville unngå med å begynne tidlig, så da ble jeg rett og slett litt sur på han. Men okej, men så man kan si da frem til for 2 uker siden så har det gått veldig greit. Ja. Og det var jo bare for oss å få det siste liksom på bein og sånt, så det gikk jo greit da, men det var Nå er du litt sulten i hvert fall. Ja. Har du hatt noen sånn cheat days eller cheat meals underveis? Vi fikk lov å spise julemåltid og dessert, og nyttårsmåltid og dessert. Det ble jo litt sjokolade som ikke var helt med i planen rundt, altså mellom jul og nyttår. Og jeg fikk kjempedårlig samvittighet. Men jeg sa det til Marius, og han sa liksom at det går fint, du er i ruta, så ikke tenk på det. Og det var litt godt. Men ellers så har jeg prøvd å holde meg, altså før jul så var det jo litt sånn her og der, siden jeg holdt det på så lenge. Men ikke noe sånn kjempe. Så du har ikke hatt noe ordentlig sånn skitmat etter jul? Fy faen. Dere som greier det, jeg synes det er så imponerende. For selv, jeg når jeg er på diet, da har jeg en cheat-day i uke, altså. Ja, hver lørdag. Hver lørdag. Men da kjører jeg hardt i ukene, ikke sant? Men da har jeg på en måte den lørdagen å glede meg til, så da er det ikke noe problem å kjøre hardt i ukene. Men dere som faktisk greier å gjøre sånn, jeg synes det er så imponerende. Fy fader, ass. Men jeg tror kanskje det hadde vært verre hadde jeg fått en gang, for jeg er litt sånn alt eller ingenting. Ja, jeg vet ikke. For meg så funker det veldig bra. For da spiser jeg alt jeg har lyst på lørdagen, ikke sant? Går fint opp en 8-9 kilo over natta. Og så på onsdagen som kommer, så er jeg tilbake på vekten jeg var på fredagen, og så blir jeg litt lettere da til neste lørdag igjen. Så, men jeg vet jo da, eller det andre da som sier at om de hadde hatt den lørdagen, så hadde de ikke klart å stoppe, da hadde de fortsatt på søndag, og så hadde det blitt kanskje mandag også, ikke sant? Så det er veldig individuelt hvem det funker for. Det er det. Men nå da, når du har vært uten da, sjokolade og alt sånt digg så lenge, fyser du på det nå? Både ja og nei. Det er litt sånn... Husker du hvordan det smaker? Ja, jeg tror det er litt det. Fordi jeg har lyst på det, men så er det litt sånn... Jeg husker ikke hva det smaker en gang. Så... Det kommer bli orgasmisk når du først spiser det, skal jeg love deg. Ja, for jeg er utrolig glad i sjokolade og bakverk. Ikke sant. Så det gleder jeg meg veldig mye til. Men bare sånn, nå har jo jeg måttet kutte melkeprodukter den siste måneden, bare i tilfelle det gjorde at jeg holdt væske. Så jeg gleder meg til å spise skyr igjen, og kesam, og propud, og alt det der. Og bare vanlig mat, egentlig. Hva med et ostsmørbrød? Ja. Ostesmørbrød. Det er så rart, for det er mest det man savner, de vanlige, enkle tingene. Jeg krever faktisk sykt fiskegrateng. Herregud. Det har jeg lyst på. Ja, det er rart det. Men da blir det kanskje å spise noe i morgen etter det er ferdig? Ja, jeg tror jeg har bestemt meg for å gjøre det. Jeg har vært litt sånn, skal jeg eller skal jeg ikke? Gjør det, for det kommer gi en sånn ekstra kick, ikke sant? Og så da får du slappe av hodet litt, ikke sant? Du får kose deg litt, og så blir det mye enklere å kjøre nå 2 uker til. For du skal til Grand Prix også? Ja, det skal jeg. Så det synes jeg absolutt du skal gjøre i morgen. Men vi skal jo over til Sverige da nå, i Sandefjord Open, så det er der utfordringen kommer. Å kjøpe smågodt og ikke liksom gå helt... Du får be kjæresten din ta hand om det og gjemme det for deg. Ja, jeg må det. Det blir moro. Spent? Veldig. Jeg tror det blir veldig bra. Det er litt sånn surrealistisk. Er det mange i klassen din? Jeg tror bare vi er 8, og da har han blitt slått sammen. Går du i debutantklasse eller senior? Ja, debutant minus 166. Så... Er dere sist ut i morgen, eller? Ja. Ja. Så det blir en lang dag med lite mat. Mm. Men nå er du snart der. Ja. Det er ikke lenge igjen nå. Nei. Det blir veldig spennende. Mm. Masse lykke til, Cecilie. Tusen takk. Da, folkens, tror jeg faktisk jeg tar og avslutter for i dag, så jeg er tilbake i morgen klokka 10 med flere intervjuer. Og livestreamen, som sagt, den kan du kjøpe på iform.no, og den starter da 9:30 starter den i morgen når stevnet begynner. Så til en gang, takk for i dag. Ha det godt. Ja. Ja, fy fan, de är med dig, ass. Är du en av alla oss som drar på Harryt ut till svenska gränsen och Svinesund för att köpa billig mat och kosttillskudd? Nästa gång du drar så bör du absolut ta turen inom hälsokostbolaget vid gamla veteranen på Svinesund. Med svenska priser får du där köpt allt du tränger av kosttillskudd, träningskläder, hudvårdsprodukter och hälsokost. Med ett stort och brett sortiment finner du alltid det du är på jakt efter. Och när man toppar det med kunnig personal, personlig service och urslåliga priser så blir du alltid en meget förnöjd kunde. Hälsokostbolaget lagerfører många anerkjente varor och märker och i hela april månad får du med en äske Bearbells proteinbarer på köpet när du handlar för 1500 kronor eller mer och uppger kodordet Gymbros. Alltså om du uppger kodordet Gymbros när du handlar för 1500 kronor eller mer så får du med en äske Bearbells proteinbarer hos Hälsokostbolaget.